Ja, ja, nå nådde jeg det ikke. Det var nettopp en helt sinnssyk byge. Men det er ikke så bra nå heller, da. Veldig utypisk mer i dag. Vi hadde tenkt oss på langtur i dag, men den avlyste vi på grunn av at det regnet. Og så kom det sol og flott vær, så da tenkte vi at nå var det litt dumt at vi ikke drog av gårde likevel. Vi tenkte å lage noen videoer på veien. Forskjellige spanske småbyer. Men når du nå ser, så er det ikke mye vi kunne filme. Nei, så er jeg glad at vi holdt oss hjemme. Nei, trist vær i Merida i dag. Men vi skal nok holde mot det oppe med. Så nå kommer det en sånn vindkule igjen. Altså, sånn, så kraftigt, så dette blåser det aldri i Merida. Det gjør aldri det. Se på treet. Nei, nå roer det seg igjen. Ja, ja. Sånn er det. Nei, vi får håpe å kunne vise noen hyggeligere bilder snart her. Snakkes, ha det bra.